Med ungerne. Skal vi spune? Men du kan tenke deg å flytte liksom mer ut på land, eller? Ja, jeg har jo lyst på hester og hunder, men det går ikke akkurat der jeg bor nå. Erik og René virker som de fikk veldig god kjemi. Ja, jeg har for mye lenger. Tenk på å ha blitt litt bedre kjent med Erik. Finn ut litt mer hva slags